helt fantastisk. Men jeg... Jeg tror ikke jeg kunne gjort det helt alene. Jeg tror ikke jeg kunne gjort det uten en hjelp av en søt liten pige. Som har tatt Norge med storm. Sunger veldig fint. Synger vakkert. Og varmet litt opp her før i dag. Dere synes det var fint? Ja! Det er ikke sant? Så jeg har bare lyst til å invitere en god venn. Elin Gaustad, mine damer her. My